ain't got a taste of my own. Put me down. Ja, du mener poteter, Per? Nei, kartofler. Kartofler? Ja, men da, Kristian. Ja, skål. Da, jeg tror vi klarer alle sammen. Skål da. Skål. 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 Er det matrester jeg er leide etter? Ja. Nå sa du godt hjemme. Nei, nei, nei. I got to hang on to her! Finalen. Nå er det finalen.
Ok, gutta. Nå det slutt på pausen. Take it away. I ain't gonna change my own. Put me down.